Gratulerer med dagen, fagforeningskamerater, politisk aktive og godt folk. 1. mai er en internasjonal demonstrasjonsdag for arbeiderbevegelsen. Arbeiderbevegelsens internasjonale kampdag ble innført etter forslag fra fagorganiserte i USA, og ble markert første gang i 1890, det vil si 130 år siden. I Norge så kjenner vi fagbevegelsen som en sterk bastion for solidaritet og for kamp og for samhold. Politisk så har fagbevegelsen i hovedsak vært dreid imot venstresida, og det grunnlaget for vår eksistens det har vært fagbevegelsen sin kamp for lønn å leve av, klær, mat, tak over hodet, offentlig velferd, skolegang og tilgang til utdanning. Vi har vært en barriere mot kollektiv fattigdom, tariffavtalene, felles overenskomst over hele landet, har tegnet og betydd mye for arbeidslivet i Norge. Den første landsomfattende tariffavtalen i Norge, det var verkstedoverenskomsten, som ble inngått i 1907 mellom datidens jern og metall og arbeidsgiverne. Vi har altså vært en basis for å bygge velferds- og kommune-Norge. Vi har, sammen med andre frivillige, være seg fiskarlag, sanitetsforeninger, kristen lekmannsbevegelse, stått rygg mot rygg for å bygge et samfunn som vi kan være stolt av, og som vi mener vi skal forsvare også i forhold til fremtiden. Så må jeg ta med, når det er snakk om en internasjonal dag, vi er en del av verdens største frigjøringsbevegelse. I alle land, under alle forhold, så er det sånn at arbeidsfolk er på gatene i dag og viser at de står for noe, og at de har meninger i forhold til samfunnsutviklingen og vil være med på å farge samfunnsutviklingen. Velkommen til 1. mai-feiring. Vi har med oss en gjest i studio. Det er Rune Larsen, som er leder for LO Ytre Nordmøre, og utover det så er en inspektør i Norsk Sjømannsforbund. Han er vel den som må regnes for å være 1. mai-sjefen for oss, og har noen spørsmål til henne om 1. mai-feiringen og dagen i dag. Rune, du har vært gjennom tre spennende år nå som LO-leder i forhold til 1. mai. For 3 år siden så hadde vi ikke korps. Stemmer det. Og allikevel så gikk det bra. Ja. Det var faktisk rekordoppslutning til å være den situasjonen. I fjor så var det altså 2500 mennesker i demonstrasjonstoget i et alldeles forferdelig vær. Jeg tror både han Martin Kolberg og Bøye Ullmann var rimelig imponert når de sto på balkongen oppe på Folkets hus og så folkemassene som kom inn på Kongens plass. Og så er vi i år da med korona, der vi ikke får lov til å være samlet her inn 5 stykker. Har du gjort deg noen sånne små tanker omkring til det her? For det er jo ganske stort spenn på det du har erfart de siste 3 årene da. Ja, jeg har jo i grunn det da. Jeg synes det er bare, for å si det mildt, den trist situasjonen vi har havnet i. Hvor er, men igjen, vi i hvert fall i Kristiansund, vi skal gjøre i hvert fall oss for at det kan bli en form for en 1. mai-feiring. Ja. Og det er noe, tror jeg, både vi, og, eller vi gjør det jo, og byen det, tror jeg støtter opp litt eller annet om dere der. Jeg tror det. Ja. Jeg har tro på det. Ja. Ja, nei, altså, vi har nå letet etter alternativ, og vi har nå valgt alternativ her da. Så er det jo sånn at det tradisjonelle har vært frokost, det har vært bekransning ut på gravsted, opp på Kongens plass, og det har vært tog, og det har vært taler, og det har vært ettermiddagsarrangement, og altså det som vel har vært situasjonen for oss på 1. mai, det er jo at vi har hatt utrolig mange frivillige og flotte folk som har stilt opp når vi har gjennomført seg arrangementene våre. Mm. Og det har du noe, sikkert gjort deg noen tanker om?
Ja, vi som sitter i første mai-komiteen, vi er såpass dyktige og dreven i det her nå at i år så stiller alle mann opp. Det blir det samme som med bekransning, og så skal vi jo satsa første maien da kjører vi jo til diverse institusjoner med kaker. Og greit, så har vi jo det her nå, vi har nett, så spennende, det er det. Og nå har i dag da, så har NRK også fått hørt om oss. Så NRK skal ringe meg igjen i morgen, og de vil komme hit da på 1. mai og filme og lage et innslag for NRK. Ok. Ja, det var positivt da. Ja. De er jo ikke så ofte å se ellers da på Nordmøre. Det som, altså vi har noen bilder fra en tidligere 1. mai som kan rulle og gå litt her på skjermen. Vi har vært så heldige at vi har fått lånt litt av fotoarkivet hos Bjørn Hansen, og det er svært, som han har letet i noen sånn spesielt utvalgte bilder som der vi får se liksom litt av hva vi har holdt på med. Det er jo også sånn at du er inspektør i Sjømannsforbundet. Ja. Og det høres jo litt sånn alvorlig ut, og det er jo en alvorlig jobb, for du er rundt omkring og reiser, og Kristiansund er en sjøfartsby, og hvis jeg ikke husker feil, så har vi vel borti en par tusen og i overkant av det med skipsanløpet Kristiansund i løpet av et år. Kunne du sagt litt om den jobben, og hva innholdet er, og hva du møter på av godt og ondt i forhold til den jobben? Ja, utgangs på det jobben oss, det er jo, altså vi skal jo holde medlemmene oss, altså vi liker, ikke sant, gå ombord og prate med medlemmene oss, og så har vi en sånn sidejobb da, og det er jo å avdekke sosial dumping, og det er i det maritime så er det veldig, veldig mye stygt, og det som er det styggeste med det, det er jo det at det er båter med norsk flagg, spesielt båter med norsk flagg som tar inn utlandsk arbeidskraft, og da avdekker vi sånne ting. Og innen jobben min da, så har vi jo den muligheten, vi kan ta arrest i båter, stenge dem av, sende hjem mannskap hvis det viser at det er lønn ikke utbetales, om de i hele tatt får lønn. Og det er det stort sett det går i, egentlig. Og det, samtidig, så i min stilling, så har jeg jo også krusbåtene rundt omkring i Europa, så vi har noe å ta tak i. For det er mange røvere som er ute her. Ja, vi hadde jo en episode fra noen år tilbake bort på Heide, der det var en norsk båt, nei, det var en russisk båt, var det vel? Ja. Som ble lagt i blokkade bort på der, som klarte å vri seg unna blokkaden da. Så, men altså, det betyr at den inspektørjobben, det er ikke noe fare for at den blir nedlagt i nærmeste fremtid, fordi at du har mer enn noe å gjøre på. Alt for mye å gjøre. Ja. Egentlig så er vi for få inspektører, egentlig. Ja. Men nei, at den blir ikke nedlagt, det er vel, jeg vil påstå, det er en av de viktigste jobbene du kan ha, i hvert fall i forbundet oss da, for vi avdekker så mye groms. Og mange tilfeller så kjenner du bort de rett og slett svineri, for å si det mildt. Jeg kan fortelle bare om en episode her. Det var i Ålesund, var en mann fra Russland som hadde fått revet av foten han skulle legge til båten. Og ble tilkalt til Åsestrand sykehus midt på natta. Og traff på rederen. Og det første rederen spør om det er greit om rederen kan åpne opp en postboksadresse til den mannen for å slippe unna og betale sykehusopphold og ene med det andre. Men der da, så jeg jobbet jo konstant med den saken der, for han lå jo på sykehuset der i nesten 3 måneder, og han fikk det han skulle ha, og vi bøtla rederiet, og så fikk mannskapet det han skulle ha, og
På grunn av at når vi tar arresten i en båt, så har vi førsteretten til å selge båten for å få det mannskapet skal ha da, krav på. Så vi setter jo selvsagt rederen i en veldig vanskelig situasjon da, altså pest eller kolera, rett og slett. Men det gjør en viktig innsats. Ja. Jeg sa innledningsvis her at den bevegelsen som vi er med i lokalt her, det er kanskje verdens største frigjøringsbevegelse, fordi at vi på 1. mai har folk som går i tog og som demonstrerer verden over og under alle flagg og faner og nasjonaliteter. Og det, så når det er Sjømannsforbundet, så er det ikke noen som har så stor erfaring i forhold til det arbeidet, i hvert fall av de nasjonale LO-forbundene i Norge. Da. Så, nei, men det er en liten sånn gjennomgang. Er du fornøyd med hva vi sannsynligvis har fått det nå da, når NRK kanskje kommer på besøk til Kristiansund på 1. mai? Stor fornøyd. De kommer jo til et folkeshus som er pyntet med flagg, og så vi, og hvis du er heldig, så passer på at de kommer sånn at de får med seg saluten ifra bautaene. Ja, så vi starter opp på fredag klokka 11. Og det passer NRK meget godt, for de skal kjøre fra Ålesund, og da har de 2 timer på seg. Og det, så de blir med oss gjennom dagen, da, og like da når vi skal ut og levere kaka til de eldre på institusjonene og sånn, så blir de med der også. Så det her har jeg virkelig tro på, og det er soleklart, det må jo NRK ha tro på når de vil være med på det her. Ja. Og jeg hadde sjekket litt rundt omkring andre plasser, sånn som i Ålesund, så er det ingenting i den store byen. Så det skal ikke foregå en ting. Nei. Molde bittelitt rann, men så kom det dem for å høre at Kristiansund, ja, de står opp for 1. mai-dagen sin. Flott. Så det var helt toppers. Helt toppers. Flott. Takk for samtalen, Rune. Jo. Vi snakkes og ser frem til at vi får en vellykket 1. mai. Yes. Da har vi dagens andre gjest, som er Line Kalsvik, som er bystyrerepresentant for SV, og du er vel også leder for det lokale SV, ikke? Jo da, på 10. året. Ja. Mm-hmm. Og det er jo sånn at jeg nettopp snakket med Rune, som er lokal LO-leder, og fra å ha et 1. mai-tog som var 2.500 mennesker i fjor, med sykehuset, lokalsykehuset våre, som kjernesak. Og med Anja, blant annet, som appellant opp på Kongens plass, så er vi i en sånn situasjon at vi får ikke samlet mer enn 5 i slenge. Så vi har da planlagt at vi skal gjennomføre 1. mai digitalt og legges ut på Facebook og så greier. Og du har vært aktiv i forhold til 1. mai, og du har vært aktiv i forhold til kvinnekamp i mange år. Ja. Og jeg regner med at når du først setter noe, så har du gjort deg noen betraktninger omkring nettopp til det med 1. mai og kanskje med kvinnekamp og den dimensjonen av 1. mai-dagen. Ja da, det har jeg absolutt gjort. Og kanskje mer i år enn noen gang tidligere. Fordi at den krisen her viser jo hvilke yrkesgrupper vi er så avhengige av for å få samfunnet til å gå rundt. Vi har jo fått løftet frem renholderne, vi har fått løftet frem butikkansatte, og ikke minst de som er ansatte innenfor helse. Og det her er jo yrker som ofte er lavt lønt, har delvis i hvert fall lav status i samfunnet, og særlig innenfor helse da, så er det mye deltidsstillinger ute og går. Og det har vært mine kjernesaker i mange, mange år allerede. Det er bra, fordi at altså, jeg har jo vært aktiv i handel og kontor siden. Ja, noen ganger skulle jeg ta si. Og det som jeg synes er litt sånn, blir litt sånn paradoksalt da, det skjer liksom at nå fremheves det, og nå skal det liksom, den innsatsen som de folkene du nevnte nå, den må vi belønne. Så er det jo sånn at vi har et tariffoppgjør i høst, så får vi nå se da hva resultatet faktisk blir. Om det blir noe belønning på dem, jeg sier sånn at jeg har lyst til å se det først, for jeg regner med at det er noen andre som skal være med på å ta ut kalaspengene først. Ja, jeg er stygt redd for at du har rett i det. Jeg har jo hatt et leserinnlegg nå de siste dagene på nett, som handler om nettopp den situasjonen her,
Og vi har jo hatt noen tiltak som har vært veldig hyggelige, altså når folk går ut på balkongene sine og klapper. Men jeg har kalt innlegg da for når applausen stillner, for det er jo da vi egentlig må begynne å vise at vi virkelig setter pris på de her yrkesgruppene. Ja. Det at vi løfter dem frem både i media og mellom oss i denne tida, det er jo viktig det, for all del, for å holde motivasjonen oppe. Jeg tror de jobber veldig hardt og veldig mye akkurat nå, og vi står i en alvorlig situasjon. Men det her er jo yrker som vi også er avhengig av fremover, og bestandig har vært. Så det vi gjør akkurat her og nå, det er kanskje ikke det viktigste, men hva vi gjør etterpå. Ja, tanken er jo litt sånn at hvis det virkelig skal være meningen, det som blir sagt nå, så får vi se da når tariffoppgjøret er ferdig i høst, om det faktisk er sånn at det har gitt uttelling. Ja. Og det, jeg må bare alle innrømme at i utgangspunktet så er jeg i tvil om det kommer til å skje, altså. Mm. Men det er noe den dimensjonen da. Det, så er jo 1. mai og jeg har sagt at vi er en del av kanskje verdens største frigjøringsbevegelse. Hvis vi ser oss sammen med alle de andre faglige aktivisterne som slåss rundt omkring i verden. Men hva slags saker synes du er viktig å fremheve i 2020? Og hva bør vi, vil si, mobilisere for spesielt utifra ditt ståsted? Det er jo mange ting, men i forhold til kvinneperspektivet her, så er jo alle de yrkesgrupperne som vi nå har snakket om, typisk kvinnedominerte yrker. Og det å ha muligheten, altså det å ha rett til å få en helstilling, og ha en lønn å leve av, og kunne forsørge seg selv, ikke være avhengig av andre og av offentlige ytelser, det tror jeg er en av de største kampene vi dessverre fremdeles må kjempe. Så det tror jeg helt klart, og når man ser internasjonalt på det, for det synes jeg jo vi skal gjøre, så ser man jo at man har helt andre ordninger i andre land, og hvor det rakner i at skiller i større grad enn her i Norge, når sånne ting som vi nå er utsatt for skjer. Det er jo bare å se til USA, som vi ofte sammenligner oss med, der det ikke er et velfungerende velferdssystem, og der folk har 2 og 3 jobber for å klare å få livet til å gå sånn noenlunde rundt. 16 timers arbeidsdager er jo ikke uvanlig i veldig mange land som vi tenker er like oss. Altså det working poor, ja, hva de sier, altså de arbeidende fattige, som har 2 til 3 jobber, og som, ikke har... Og som aldri kommer seg ut av den sosiale klassen de tilhører. De har ikke noen mobilitet. Nei. Så leste jeg gjennom en artikkel fra generalsekretæren i ILO, som advarte mot hva som nå kommer til å skje etter korona. Altså hvordan fattigdommen kommer til å befeste seg mest sannsynlig i de aller fleste land, nettopp fordi at i våres dimensjon så er det storkapitalen som griper sjansen og er på offensiven, og fattigfolk og småfolket må slåss med ryggen mot veggen for å overleve. Og det er, men når du sier det da, så er jeg også opptatt av at 1. mai er en internasjonal kampdag. Og så er jo vi et land der vi har velstand, vi har relativ sikkerhet, ikke 100% sikkerhet, men relativ sikkerhet. Er det ikke sånn at vi iblant kan oppleve at da samfunnet her blir litt selvopptatt, litt egoistisk? Jo da, og det ser vi jo helt klart i forhold til situasjonen for eksempel i Moria-leiren da. Hvis jeg kan få lov å dra inn det i forhold til 1. mai. For jeg tenker det at det vi nå opplever her hjemme, med at, og det er klart at det oppleves tøft for veldig mange, og jeg undervurderer overhodet ikke den krisen vi står i. Dette er jo en situasjon vi ikke har vært i siden krigen. Og allikevel så må vi evne å løfte blikket, altså. For det er klart, om vi som har et velfungerende, både velferdssystem og et sykehussystem, som i hvert fall foreløpig fungerer godt da, så kan vi jo bare forestille oss hva som skjer den dagen det her slipper løs i en av de flyktningeleirene som er så overfylt. Det har jeg også skrevet om nylig i media, for det er en sak som berører meg veldig sterkt. Ja. Altså, jeg er jo selv mor til 4, og det å tenke på at i de leirene så går det rundt enslige mindreårige ned i 4-årsalderen, alene, i helt uverdige forhold.
og der brytes det menneskerettigheter over en lav sko. Ja, og der har jeg lyst til å referere til en tidligere statsminister som tilhører et helt annet parti enn mitt eget, men Kjell Magne Bondevik sa at alle de her barna har det samme menneskeverdet som våre egne barn har. Og det tenker jeg at vi må ta med oss både i hodet og i hjertet. Ja, vi har vel det ligger vel to interpellasjoner inn til bystyret i forhold til det her om å ta mot barn ifra Moria. Og SV har jo sagt helt konkret at vi ønsker å ta imot 1500 ja. til å begynne med. Ja. Vi har jo kapasitet til atskillig mer enn det. Ja. Nei, jeg er helt enig med deg, Lina, at dette er en av de dimensjonene som lett forsvinner i en 1. mai og en velstand og en selvopptatthet som vi absolutt bør ta et oppgjør med. Altså. Ja, vi har så nok med oss selv veldig ofte. Ja. Så det er en del av 1. mai-dagen, og hadde ikke vært for amerikanske arbeidere, så er det ikke sikkert at vi har hatt 1. mai-dagen, for det der han har sitt utspring for 130 år siden, og det bør vi legge oss på minnet. Ja. Så kan vi også legge oss på minnet at Knut Siem, når han kom til Kristiansund i sin tid og begynte sin virksomhet, så mobiliserte han til arbeiderliste og fikk inn, jeg tror det var 7 representanter i bystyret, og faktisk hentet ideene fra den radikale delen av den amerikanske fagbevegelsen for begynnelsen av sitt virke i Kristiansund. Så det er en interessant historie der. Altså. Ja, absolutt. Og vi ser jo igjen også nå at folk blir mer opptatt av at vi er avhengig av fellesskapet. Ja. Det er i den grad vi klarer å dra i lag at det her går bra. Ja. I det sekundet vi begynner å bli egoistiske igjen, så er det ikke sikkert at det går så bra. Nei, det var helt rett. Men når det er sagt, så har jeg jo full tiltro til de som sitter og er eksperter på toppen her og sier at nå åpner vi skolene og barnehagene, og da er det trygt. Ja. Jeg har ikke noe grunn til å tro noe annet. Nei. Så jeg forholder meg til de retningslinjene som er til hvert. Ja, det er jeg helt enig med deg i at begge vi er jo aktive politikere, og det som vel er situasjonen at jeg i hvert fall føler meg trygg på at det er håndtert på en bra måte, og det er ingen grunn til å reise sånn. Jeg har ikke forutsetninger, har heller ingen grunn til å reise kritikk imot måten det har blitt taklet på i forhold til korona i Kristiansund da. Så det bekymrer meg lite, men som jeg sier, vi er vel begge litt bekymret om hva kommer i etterkant når oppgjøres time før dere her kommer da. Både i forhold til dem som er verdsatte så høyt i dag, og i forhold til samfunnet for øvrig, hvordan det vil bli med utvikling av eventuell fattigdom. Så det betyr jo at vi har en 1. mai neste år, der vi forhåpentligvis får lov til å gå i tog da, for det som vi mener. Det får jeg tro. Ja. Og så skal vi ikke glemme av næringslivet heller. Nå har jeg vært offentlig ansatt selv i veldig mange år, og nå er jeg faktisk selvstendig næringsdrivende. Ja. Og det å ønske seg at vi har et næringsliv som står med begge beina og planta godt på jorda når vi er ferdige med den krisen her, det må vi jo bare håpe og tro at vi har. Ja. Vi er avhengige av verdiskaping også innenfor det private, så det skal vi ikke undervurdere. Ja. Og det er tøft å være selvstendig næringsdrivende akkurat nå for veldig mange små og mellomstore bedrifter. Ja. Så det skal vi ta med oss. Det skal vi ta med oss alt det her. Ja. Da takk for at du kom, Aline. Ja, takk for at jeg fikk lov å komme. Så får du slå på Facebook på fredag klokka 11. Det skal jeg gjøre. Ja. Og så får du høre på saluten fra Bautaen. Hvis vi hører en hel ting på Frey. sånn at det blir våres utgave av 1. mai i år. Da. Og så kommer vi sterkere tilbake igjen til neste år. Det gjør vi. Ja. Den tredje gjesten vår er i studio. Det er en Kjell Nergård, godt kjent som ordfører, og en ordfører i en hektisk tid, og han er også medlem av Arbeiderpartiet. God dag, Kjell. Takk for sist. Takk for sist. Ja, ikke så mange timer siden. Jeg vet at du har vært rimelig opptatt etterpå. Ja, det er ikke bare korona for tiden, det er litt fødeavdelingen i disse dager, så det har vært krevende døgn har det vært. Så, vi får stå på videre, det er ikke noe annet å si. Den blir tøff for dere her.
Den blir tøff for oss, så vi har ikke gitt oss enda. Det er en stund til 12. mai det skal opp i Stortinget, så vi mobiliserer i hvert fall så godt vi kan, og både på Nordmøre og Møre og Romsdal i partiet, så får vi sjekke oss vi når fra. Vi skal være mange som skal mobilisere opp imot den 12. mai. Ja. Du har i hvert fall hatt et travelt år så langt som ordfører. Det har vært veldig travelt. Jeg har litt dårlig samvittighet for dem hjemme, jeg har innrømmet det. Jeg er sjelden hjem for tiden, så det... Siste to månedene så har det vært utrolig da, nå etter koronaen startet, ja, det skjønner jeg godt. Har vi stort sett bodd ned på her. Ja. Det, jeg har lyst til å spørre deg litt, fordi at, altså, du er jo vokst opp på Sankthansøen, i en klassisk arbeiderbydel, kanskje den mest klassiske arbeiderbydelen i, i Kristiansund etter krigen. Ja. Og du hadde, ja, har du noen minner fra oppveksten og fra årene opp og... Oppå Sankthansøen, for det var jo et kolossalt samhold, og ja, i og for seg også et brokat forsamling da. Det var det, men når jeg tenker tilbake så har jeg bare gode minner. Jeg bodde fra jeg var født til jeg var 8 år før jeg flyttet til Karjord da. Tre søsken som kom i løpet av 3 år, mamma og pappa. Mamma var hjemmeværende, pappa var på lagret på Berserk. Ikke så mye å rute med, men vi husker ikke at vi manglet noe, selv om vi manglet det materielle, for vi har foreldre som brydde seg. Vi hadde bare som brydde seg. Manglet vi noe da, så banket vi på døra til naboen og spurte om en kopp sukker eller egg eller melk eller hva vi manglet. Sånn, vi hjalp hverandre, husker jeg. Men som du sier, det var i bråkalt forsamling, men vi la ikke så mye merke til som barn. Jeg tror jeg voksne la mer merke til, for det var en del problemer rundt omkring i husene der, det vet vi. Så det var tøffe, mye tøffe tak opp her, og vi hørte av og til bråket når vi skal legge oss, at vi hørte at det var mye krengling rundt omkring og litt slåssing og slik. Og sånn var det oppå der. Det var et typisk arbeiderstrøk, og... Det var ikke den rikeste byen som bodde på Sankthansøen, for å si det sånn. Samtidig så er det litt sånn, altså det er en viktig del av historien vår. For Kristiansund har jo vært kjent som arbeiderby da. I og for seg og arbeiderpartiby, for det var ganske rent flertall i mange, mange, mange herrens år. Men altså vi, hva tenker du om... byen vår som arbeiderby og på de perspektivene vi nå står overfor politisk og økonomisk, fordi at jeg tror altså i forhold til begge oss, så tror jeg aldri vi har sett eller stått overfor sånne type utfordringer som vi gjør nå. Nei. Vi er jo en arbeiderby ennå, det skjer jo på utdanningsnivå i Kristiansund, er jo lavere enn andre byer, det har jo mye å skylde av det, og selvfølgelig at vi ikke hadde utdanningsmuligheter i byen som vi er på vei til å få til. Men det har noe med hvilken industri vi hadde begynt opp av noen årene, da, både med skipsverft og bekledningsindustri, som jeg jobbet i stund på Berserk selv, og oljen etterpå fisken og slike ting. Og det er klart at vi er litt sånn enda, da, og vi merker jo at det er skille i befolkningen vår. Så vi sliter jo med levekårene enda, selv om vi har tatt noen steg oppover på lista, så er det fortsatt langt igjen til at vi kommer opp på det vi ville ha vært. Da. Så vi har utfordringer foran oss, helt klart. Samtidig så er jo et element som vi kanskje glemmer av og til i historien, det er at når vi snakker om gjenreisningsbyen og den fargerike byen og sånt noe, så er faktisk tegningene og tenkningene bak byen er jo også preget av at det skulle være likhet, at det skulle være et samfunn tufta på solidaritet og rettferdighet, merkelig nok, for flere av arkitektene som tegnet byen var litt opptatt av den dimensjonen. Ja. Jeg synes vi merker litt disse, skal ikke snakke noe fint om koronatida, altså, men du merker i hvert fall det samhold og fellesskapet da, som ligger der, føler i hvert fall jeg da. Og det jeg synes er litt bra nå, at nå merker vi hvor avhengig vi er av folket på gulvet da. Det er renholderne, det er butikkansatte, det er bussjåførene. Vi ser hvor viktig de er nå i et samfunn når det blir sånn som det har blitt. Så jeg håper at vi for ettertid ikke glemmer det, at vi setter pris på dem som faktisk er på gulvet, for at de gjør en utrolig viktig innsats nå i koronatiden, for dem som er på jobb. Og så må vi ikke glemme alle dem som nå har blitt arbeidsledige og permittert. Det er jo en 1250 stykker i byen nå som har blitt det. Så jeg tror vi lærer oss kanskje å sette litt mer pris på dem som faktisk ikke sitter øverst ved bordet etterpå. Jeg håper i hvert fall det. Ja. Nei, jeg håper det jeg også. Og det kommer vel til å få en del heftige og skarpe diskusjoner på temaet der, tenker jeg. Men du er jo som sagt medlem av Arbeiderpartiet. Nettopp hadde Line fra SV på besøk, og
Jeg er jo kjent for å være medlem av Rødt, og det som jeg synes er litt interessant å snakke om, i og med at vi nå er inne på 1. mai nå, det er jo at i 31 år nå så har vi hatt en felles opptreden på 1. mai. Mm. Den første felles opptreden vi klarte å få til, det var i 89. Mm. Og da var det altså under Arbeiderpartiet og SV og NKP og AKP sine faner, at vi tråklet sammen den 1. mai, der vi startet med frokost, og så har vi begransninger, og så har vi det ene etter det andre, og det har vi klart å holdt godt tak på. Og i Møre og Romsdal sammenheng så er vi faktisk, kanskje også i forhold til andre fylker, så er det et av de største arrangementene som gjennomføres på frivillig basis. Og det er også en del av historien vår. Jeg sier ikke at vi ikke har vært uenige, at vi ikke har kranglet, for det har vi gjort, og det skal vi fortsette å gjøre. Men jeg må alle innrømme at jeg synes vi har vunnet en liten seier med at vi faktisk har klart å opptrådte i fellesskap på 1. mai og klart å skapte sånne tradisjoner i Kristiansund. Så det... Ja. Nei, jeg håper altså at vi får det videre. Min første gang jeg var med i 1995, da kom jeg inn i bystyret, og så har jeg vært med. Jeg satt også i 1. mai komiteen i mange år sammen med deg. Jeg har også hatt mine timer, der jeg stått opp tidlig og vært med å koke egg til frokost, sammen med datteren min, Charlotte, som også i bystyret, som liten jente. Det jeg tror vi må bli enda flinkere til fremover, det er å dra med oss enda flere ungdommer inn i dette her, og få dem med på frokostene, få dem engasjert. Vi har mange dyktige unge politikere i byen, og mange som kan bli det. Men jeg tror også vi må dra med på sånne dager, og så frem til å skjønne viktigheten av å ha arbeidernes dag, for den blir like viktig fremover som den har vært. Ja, den blir viktigere, tror jeg. Mm. I hvert fall hvis vi skal klare å forsvare den velferden og det samfunnet som vi har i dag, da. Mm. Så er det jo sånn at når vi gjennomfører dagen, så har jeg nevnt det med begransninger, og det er også en viktig historie å ha med seg. Altså, vi er ute på gravsted, vi begranser en ukjent sovjetrussisk soldat og en ukjent alliert arbeider, og Karl Åndal og Hermer Madsen. Vi er oppe i Vanndammene, legger ned en blomsterkrans opp og, i forhold til minnesmerket for det som skjedde på Utøya. Vi har en Knut Siam som står der med bautaen sin på Kongens Plass, som hentet tradisjoner fra USA og tok dem med inn i arbeiderklassen i Kristiansund og etablerte en arbeiderliste. Fikk inn 7 stykker i bystyret og gjorde egentlig en formidabel innsats. En historie som kanskje burde ha vært gjentatt gang etter gang. Vi har bekransning av Spania-kjemperne. Nils Ersnes og Johan Åsgaard, de reiste til Spania i 37 for å slåss mot frankofasisme og før den borgerlige republikken. Og det her er jo også en del av historien vår, så jeg skal ta med det i og med at vi i dag er altså 80 år siden byen ble bomma og lemlesta som by. Vi jobbet til det i forhold til det med folkehjelp og museet for en del år tilbake. Og den flyskvadron som bomma Kristiansund het for Kondor. Og den samme Kondor-skvadron var faktisk med å bomma Guernica i Spania for 83 år siden. For noen få dager siden. Så her er det... Det er mye spennende historie. Det er mye historie å ta vare på. Jeg la seg en plass til at 28% av husene som ble bombet under krigen, eller var i Kristiansund. Ja, i statistikk så tror jeg vi regnet for å være en av de byene som var mest utsatt for bombingen. Så det har... Så sier jeg at det har vært en masse harde diskusjoner, og vi kommer helt sikkert til å få en god del nappetak til i forhold til... Altså hvordan vi skal gjennomføre 1. mai, og hvordan vi skal få til felles opptreden, men jeg er rimelig sikker på at vi skal klare å lykke, så at vi har takhøyde nok til at vi skal kunne gjennomføre 1. mai på en anstendig måte. Så håper jeg å slippe å sitte i studio neste år, men at vi
tar det på Kongens plass igjen. Neste år så skal vi ut og gå i gataen, og da får vi forhåpentligvis lov til å være samlet mer enn 5 stykker. Nei, men det var hyggelig at du kom på besøk til oss, Kjell. Bare hyggelig. Så få igjen en fin dag, begge to. Ja. 1. mai 2020 så har vi gått sammen om å feire 1. mai i 31 år i Kristiansund, og vi har gjort 1. mai dagen til en skikkelig kamp og festdag for fagbevegelsen og for de politiske partiene på venstresiden i Kristiansund. Vi har hatt en fantastisk dyktig gjeng med frivillige som har stilt opp og rigget frokost, som har vært med på bekransning av gravsted og på Kongens plass. Vi har hatt tog, og vi har hatt ettermiddagsarrangement, og vi har hatt korpsmusikk som har farget byen fra morgen til langt ut på ettermiddag. Og vi har kunnet pryde oss med, at vi faktisk er det største arrangementet i Møre og Romsdal, og vi har vært det over en god del år. Og dem vi har hatt på besøk her har vært storligen imponert over at vi på en sånn liten plass har klart å gjennomføre et så flott arrangement. Det er vi krya. Neste år så vil vi være tilbake på en ordinær 1. mai med demonstrasjonstog, med 1. mai-frokost og med politiske paroler, og vi vil helt sikkert ha en politisk diskusjon i forkant for hvordan vi skal gjennomføre 1. mai, men jeg er overbevist om at vi får en felles opptreden, og at vi klarer å ha takhøgde nok til å gå sammen på 1. mai-dagen. I forhold til årets 1. mai, fortsatt til lykke med dagen. Ha en alldeles utmerket dag. Takk.